Det var bitende kaldt. Det snedde, og snart ville det være helt mørkt, for det var en kort dag, den korteste i hele året, nyttårsaften. I kulden og mørket gikk en fattig liten pike på gaten, barhodet og barbent. Ja, hun hadde hatt tøfler på om morgenen da hun gikk hjemmefra, men det var mors tøfler, og de var så alt for store. Så da den lille piken sprang over gaten for å komme unna to store hester som for forbi, så mistet hun begge tøflene. Den ene kunne hun ikke finne, hun lette og lette, og den, det var en stor gutt som hadde tatt den. Han dro av gårde med den og ropte, «Den kan jeg bruke til vognene, jeg får unge sjæl en gang!» De små føttene hennes var helt blå og rød av kulde. I det gamle forskelige sitt holdt hun en mengde svovelstikker, og i hånden holdt hun en helt bunt av dem. Ingen hadde kjøpt noe av henne hele dagen. Ingen hadde gitt henne så meget som en skilling. Stakkars liten hun, så fortvilet ut der hun trasket av sted i sneslapset, sulten og rystende av kulde. Snefillene falt i det lange lyse håret hennes, som krøllet seg så vakkert bak i nakken, men den stasen tenkte hun jo ikke på. Det falt et mildt lys ut fra alle vinduene, og hele gaten nedover kjente hun en deilig duft av stekt gås. Det var jo nyttårsaften, og det var jo det hun også tenkte på. I en krok mellom to hus, det ene stakk litt lenger frem i gaten enn det andre, der satt hun seg rett ned i nysneen og trakk de små benene opp under seg, men frøs bare enda mer. Og hjem turte hun ikke gå. Far kom vel til å slå henne. Hun hadde jo ikke solgt noe hele dagen og hadde ingen penger. Og så var det så koldt der de bodde oppe på et loft. Vinden pep alltid inn, enda de hadde stukket hø og filler i de verste sprekkene. De små hendene hennes, de var helt stivfrosne av kulde. Åh, om hun turte varme de ved en av svovelstikkene. Åh nei, det var nok ikke verdt. Hun skulle jo selge dem, men hun tok en allikevel og rev den av mot muren. Åh, som det sprutet og lyste. En varm, klar flamme, rent som et lite lys når hun holdt hånden omkring. Og et underlig lys var det. For den lille piken syntes hun satt foran en stor, deilig kakkelovn med blanke messingkuler på toppen, og ilden brente så velsignet og varmet herlig. Hun skulle akkurat strekke de små føttene frem for å varme dem også, men da sluknet svovelstikken, og hele ovnen ble borte. Hun satt bare der med den lille svovelstikken igjen, men hun tente en til, og den skinte og lyste, og der lyset falt på muren, ble muren gjennomsiktig som flor. Hun så inn i den varme stuen, der bordet stod dekket med skinnende hvit duk og fin porselen. En deilig stekt gås, fylt med epler og svisker, sto rykende varm midt på bordet. Men det hendte noe så merkelig, for gåsen, den rørte jo på seg. Den liksom hoppet fra fatet bortover duken og ned på gulvet, og nå kom den vaggende mot henne med både kniv og gaffel i ryggen, akkurat som den ville si, «Vær så god, bare for sky!» Åh, der sluknet svolstikken, og hun så bare den tykke, kolde muren. Men hun tente en tredje svolstikke, og den lyste jo, og hun så opp, og så at hun satt under det deiligste juletre. Det hadde hun aldri hatt før, og dette var større og vakrere enn det hun hadde sett gjennom glassdøren hos den rike kjøpmannen ved juletider. Hundreder av lys skinte på grenene, og så hang de jo små lekesaker og godter på grenene. Hun strakte armene opp for å nå det alt sammen, men da sluknet den stikken også, og hele juletreet ble borte. Men ikke lysene. De brente fremdeles, og steg bare høyere og høyere opp. Og så så hun at det var ikke julelys. Det var stjernene der oppe på himmelen hun satt og så på.
Alle stjernene blinket der oppe. Nei, se der. Der falt en stjerne. Den trakk en lang lysstripe efter seg over himmelen. Nå er det nok en på jorden som dør, tenkte den lille piken. For hennes gamle mormor, den eneste som hadde vært noe god mot henne, men som nu var død, hun hadde en gang sagt det, at når det faller en stjerne fra himmelen, da går en sjel fra jorden opp til Gud. Hun tente enda en av svovelstikkene. Åh, den skinte. Men det aller merkeligste var at midt i det skinnet, der sto mormor. Mormor, ropte den lille piken. Er du kommet for å hente meg? Og skynd deg, mormor, og ta meg med. Jeg vet jo at du også blir borte når svovelstikken slukner, akkurat som den deilige ovnen og den deilige gåsesteken og det store juletreet. Skynd deg, mormor. Og hun tok alle svovelstikken hun hadde igjen i forkle og lot dem brenne. Så redd var hun for at mormor skulle bli borte. Og stikkene lyste med en sånn glans at det ble lysere enn den klareste dag. Mormor hadde aldri vært så vakker, så ung, så stor. Hun bøyet seg ned og tok den lille piken på armen. Og sammen fløy disse to opp fra jorden i glans og herlighet. Høyt, de skulle høyt, de skulle helt dit opp hvor det ikke er kulde eller sult eller angst. De skulle til Gud. Tidlig neste morgen satt hun jo fremdeles der i kroken, den lille piken. Hun hadde roser på kinn og et deilig smil, enda hun var død. Hun var jo frosset ihjel den siste aften i det gamle året. Så nyttårssolen sto opp over henne der hun satt, med alle svovelstikkene, nesten hver eneste en var brent opp. Nei, se den lille piken som sitter der, stakkar. Hun har nok villet varme seg ved de svovelstikkene. Det var noen som gikk forbi som skulle til fropreken i kirken. Ingen visste noe om alt det deilige den lille piken hadde sett, eller i hvilken herlighet og stråleglans hun var tatt opp til nyttårsgledene med sin gamle mormor.